Ja, da er vi i gang igjen med den siste og tredje delen av dette seminaret, Det trådløse samfunnet og livsmiljøet, en visjon i konflikt med biologien. Etter at vi nå nettopp har hørt tre forskere diskutere, så skal jeg komme med noen betraktninger som er på en måte av, som er, ja, har så absolutt med dette å gjøre, men er hvor jeg ser tingene fra en ganske annen vinkel. En vinkel som er mer naturlig for meg, som har mine røtter i samfunnsfagene. Og jeg har kalt denne delen for organisert kunnskapsfjerning à la Orwells 1984. Og skal snakke litt da om leveransekjeden fra lobby til strålevernet, om WHO og været, og om store medisinske leksikon. Og jeg har selvfølgelig som vanlig for mye stoff, så jeg får snakke så fort jeg kan. Det store spørsmålet for meg, det er hvor mye makt er det i tankemodeller? Blant annet slike tankemodeller som det ICNIRP har lansert gjennom, eller fått igjennom, gjennom det tekniske paradigmet. I Framtidsvisjonen 1984 så beskrev George Orwell et samfunn der makthaverne har tatt kontroll over tankene og straffer dem som begår det Orwell kaller for tankeforbrytelser. Makthaverne skriver historien om tankepolitiet overvåker borgerne i deres hjem gjennom toveis TV-apparater. De passer på at språket, ordene som brukes og beskrivelsene formidler den virkelighetsforståelsen og logikk som deres makt bygger på. Det nye språket kalte Orwell for newspeak, eller nytale på norsk. Orwell skildret et samfunn der mektige krefter hadde tatt over staten og gjort den til sitt redskap. Jeg har ikke tenkt å snakke om skumle sammensvergelser for å begå ulovligheter og true vår samfunnsorden, altså såkalte konspirasjoner. Langt derifra. Jeg skal holde meg til godt etablert forståelse av hvordan makt oppstår og utøves. Vi i Norge kjenner for eksempel til den store maktutredningen som ble utført av samfunnsforskere i Norge fra 1973 til 1982 under Gudmund Hernes sin ledelse. Maktutredningen handlet ikke om skumle sammensvergelser, men drev nøktern analyse av styrkeforhold mellom grupperinger som hver for seg handler ut ifra sin egen interesse, handler legitimt og handler og ser verden og handler ut fra det i sitt eget perspektiv. Selv om interessegrupper i utgangspunktet ikke er skumle sammensvergelser, så kan resultatet likevel bli skummelt når kontrollen svikter og makten blir for stor i hendene på grupperinger som har for ensidige mål. I Susan Pockets bok Stråletåka er nettopp dette tema fra første side, og hun trekker fram den gamle krigeren Dwight D. Eisenhower, sjef for NATO, og han var også sjef for invasjonen i Normandie, med og hadde alle de militære grader som man kan tenke seg. Han advarte i særdeles klare ordelag mot å la det såkalte militærindustrielle kompleks bli for stort og mektig. Der han sier, som dere ser her, i statsforvaltningen må vi være på vakt mot at det militærindustrielle komplekset skaffer seg uberettiget stor påvirkning, hva enten det skjer tilsiktet eller ikke. Faren for at makten får feste og vokser seg skadelig stor finnes og vil alltid være der. I dag, sier Susan Pocket, er det forsvars- og IKT-bransjen som utgjør det militærindustrielle komplekset. Og det kan passe godt. Mange fra den sektoren, både gamle kolleger og andre fra toppskikt, såvel som fotsoldater, kontakter meg og forteller at de ser med uro på den makten som denne sektoren nå har fått, og hvordan dens teknologier og nettverk er blitt en fare for samfunn og miljø. Denne sektoren er mange ganger større enn legemiddelindustrien, og setter nå i høy grad agenda for samfunnsutviklingen og forteller politikerne hva som er lurt å gjøre for å bygge en moderne infrastruktur for et moderne samfunn. Det har vært svært tydelig for meg i flere år at denne sektorens makt i stor grad utøves gjennom et tankesett. For det kan gi like stor kontroll som Orwells tankepoliti.
Og hvor mye makt kan egentlig ligge i det? Et annet navn for tankesett er et paradigme. Og når man tenker innenfor et tankesett, for eksempel ut ifra det termiske paradigmet, som vi har snakket om mange ganger før i dag, så virker ting ryddig og rett, det virker logisk, men det behøver ikke stemme med verden utenfor. Rundt tankesettet så bygges det opp organisasjon og prosesser, og sementerer på en måte tankesettet fast. Så når et tankesett svikter med å forklare viktige ting utenfor, så begynner det å skurre mer og mer, da blir det krise. Jeg har tenkt å bruke litt grann tid nå på å tegne et bilde av et slikt tankesett, som er det nyttigste bransjen kunne ønske seg, og som skaper en gordisk knute som binder opp det norske helsevesenet og mange andre helsevesen som følger denne tankegangen. Så la meg sette i gang og se på det. Det starter med, som vi har hørt før i dag, med behovet for et størst mulig handlingsrom. Da trengs det vide grenseverdier. Det termiske paradigmet var særdeles velegnet for det. Det samme var prinsippet om ikke-ioniserende stråling, at det ikke per definisjon ikke kunne være skadelig. Og ut av det så kommer det et kompleks av grenseverdier, kriterier, prosesser som sementeres fast i en masse organisasjoner som vi også har vært innom tidligere. Hvor disse organisasjonene blir avhengige av hverandre, folk får sine karrierer innenfor disse organisasjonene, og de blir vant til å se verden slik disse organisasjonene ser det. Og med utgangspunkt i dette, så får vi en enorm vekst, og har fått en enorm vekst i trådløs kommunikasjon. Faktisk, bare siden 2. verdenskrig er mikrobølget stråling økt med en faktor som er så høy at jeg ikke aner hva det tallet der kan hete. Det har 18 nulltall. Det har skjedd på 70 år. Det har også skapt en kritisk infrastruktur og vaner og alt fra sosiale plattformer til hva det nå er, som formidles trådløst og som gir oss en avhengighet som igjen da slår tilbake, virker forsterkende på ønsket om å ha et størst mulig handlingsrom, og forsterker dette komplekset av grenseverdier og kriterier og prosesser som er nødt til å bygges videre ut for å klare å ivareta etterspørselen. Og samtidig så fører dette komplekset av grenseverdier til at kunnskap forsvinner. Og jeg skal bruke to eksempler trekke på to temaer med flere eksempler på hvordan kunnskap da forsvinner. Jeg kan starte med dette litt pussige bildet kanskje, men det handler om værsyke, migrene og epilepsi, og det dere ser her som heter stormglass. I Norsk medisinsk leksikon, Store medisinske leksikon, så sto det fram til februar 2019, en artikkel om værfølsomhet som avspeilet den gamle kunnskapen. Den var skrevet av en professor i revmatologi, Erik Koss, som skriver at den eneste forklaringen på værfølsomhet er elektriske utladninger i værfrontene. For det er jo noe som særlig revmatikere og folk med migrene er kjent for, det å være værfølsomme, altså merke værforandringer i forkant av at været forandrer seg. Men det er slett ikke bare det. Tyske kartlegginger fant at sykelighetsmønsteret hos mer enn 50% av befolkningen er følsomt for været som kommer, uansett om de merker det selv eller ikke. Og følsomheten er spredd utover alle verdens helseplager man kan tenke seg. Andre studier har funnet at rundt 30% er følsomme for været i forkant, så det betyr i alle fall at et sted rundt en tredjedel av befolkningen, kan vi si, for å ikke ta for hardt i,
reagerer på værfronter før temperatur, trykk, vind og så videre har begynt å forandre seg. Og det samme gjør faktisk en del produkter og enkelte industriprosesser som laget med organisk materiale. Biologiske virkninger fra slike pulser har vært nøye beskrevet og utforsket over mer enn 100 år. Sentraleuropeiske forskere har beskrevet hvordan mønstrene som disse elektriske pulsene som skapes i værfrontene kommer med, hvordan disse pulsene kan utløse elektriske utladninger i cellevegger og nervesignaler, og hvordan frekvenser med slike pulser gir resonans i aminosyrer, som via kollagenet i membraner får stoffskiftet til å endre seg. Om man da får vondt i hodet, eller i knærne, eller blør neseblod, eller hva det kan være, vel, det blir et spørsmål om tilfeldigheter og genetikk og andre ting som vi ikke har kontroll over. De viser til og med noen undersøkelser av epileptiske anfall som tyder på at hos enkelte så kan epileptiske anfall være ekstremt nøye knyttet til helt spesifikke utladningsmønstre fra værfronter. Dette passer jo slett ikke med det termiske paradigmet. For disse elektriske pulsene de er jo så utrolig svake og korte, alt for svake og korte til at de kan skape noe som helst av oppvarming. Så det er slett ikke mening i å forsøke å fange opp slikt ved å måle eksponeringens intensitet med dosimeter over et minutt, en time eller et år, uansett hvor nøyaktig den metoden er. Artikkelen til Koss ble skrevet om i 2019 etter 10 år, for den fagansvarlige etterfølgeren hadde ikke funnet nyere forskning om revmatisme som kom med noen slik forklaring på værsyke. Så dermed så definerte leksikonet, eller denne leksikonforfatteren, om værsyke til å gjelde påvirkning fra været slik det er i øyeblikket, altså om man påvirkes fra fukt og varme, lufttrykk og vind. Og det er jo noe ganske annet. Så gammel etablert kunnskap gikk tapt, man finner den ikke lenger i store medisinske leksikon, og vi ble alle dummere. Disse glassene som vi ser her, stormglass, de var i et par århundre seilskuteskippernes værstasjon. For de reagerer nemlig på de samme elektriske pulsene fra været som mennesker og dyr gjør. De danner krystaller i god tid før uværet kommer, og så forsvinner krystallen igjen. Ved helt spesifikke elektriske utladninger. Så at vi blir uforstående til hvordan stormglass virker, det er kanskje ikke så farlig, men det som er mer alvorlig er at det gjør oss blinde for å forstå at når mobilmaster, wifi-ruter og mobiler innimellom sender ut de samme typen pulser som værsystemene gjør, da får en del folk de samme symptomene. De får altså en slags form for digital værsyke. Og alle vi som ikke merker slikt, vi også er utsettet for en biologisk belastning der og da, selv om vi ikke merker det altså, dersom slike kroppsfunksjoner forstyrres. Og så kommer kanskje virkningene først senere en gang, eller aldri. Slik kunnskap, i hvert fall lite grann, hadde fantes i medisinstudentenes lærebøker, men nå er den borte. Noe finnes kanskje fortsatt i Østeuropa, eller lenger østover, var der slik forskning fikk foregå. Der støtte det nemlig ikke an mot den offisielle linjen, for der trodde de ikke på noe termisk paradigme. Så det termiske paradigmet det påfører oss en tanketvang av orwellsk format. Begrepsinnhold omdefineres, solid forankret kunnskap blir glemt, strålevernets forsvarere møter oss med en slags newspeak, om kunnskapsstatus der intet skadelig er påvist, fordi man i realiteten bare måler på eksponeringsmengde og eksponeringsintensitet, som om det var nok. I forskning skal teser bedømmes ut fra hvor stor forklaringsevne de har. Det termiske paradigmet kan verken forklare epilepsi, værfølsomhet eller migrene. Så når vi frir oss fra det termiske paradigmet, da derimot, da ligger plutselig forklaringen i dagen. La oss ta et annet eksempel. Vi har noe som heter ICD. Det er WHOs internasjonale klassifikasjonssystem for statistikk over sykdommer og beslektede helseproblemer.
Og det er viktig for å skape enhetlige sykdomsbegreper og helsestatistikk. I Norge, og sikkert i mange andre land også, så settes somatiske og psykiatriske diagnoser etter dette systemets versjon 10, altså ICD-10. Og det har eksistert siden 1994, altså før ICNIRPs første retningslinje kom. Og helsevesenet har ikke lov til å bruke diagnoser som ikke finnes i ICD-10. Så slik blir ICD-10 et nyttig felles forståelsesapparat, men samtidig så blir det et sterkt styringsverktøy som ensretter det bildet av virkeligheten som helsepersonell knyttet til det offentlige helsevesen får lov til å ha. Hva slags forståelse av helsereaksjoner på radiobølget stråling inneholder ICD-10? Jo, her har vi et par koder fra den internasjonale versjonen av ICD-10, som kan brukes til å angi at symptomet er knyttet til eksponering for radiofrekvent stråling, eventuelt eksponering for uspesifisert stråling. Men på norsk, i den norske versjonen av ICD-10 så eksisterer ikke de to kodene. De eksisterer ganske enkelt ikke. De er forbeholdt de landene som ikke bruker det termiske paradigmet, eller som ikke påtvinger det termiske paradigmet på helsevesenet sitt. Så de er stengt for bruk i Norge. Hvorfor? Jeg har spurt, men jeg har ikke fått noe svar. Kanskje er det fordi helsemyndighetenes syn er at det ikke er mulig å få skade fra slik stråling. Jeg antar det. Derimot så finnes det den, så finnes, ja, om forlatelse, så dette, slike ting som dette fører jo da til vekst av uforklarte lidelser, selvsagt. Skal vi se. Og disse uforklarte lidelsene, de omfatter da det som ellers i verden kalles for mikrobølgesyke, og som omfatter en masse forskjellige symptomer der og da, utmattethet og søvnproblemer og læringsproblemer og hjerterytmeforstyrrelser og balanseproblemer og så videre, som er typiske virkninger som vi nå ser fra smartmålere. Jeg får en haug rapporter inn av det slaget der. Ja. Så L-overfølsomhet. Det er en av disse variantene, som da også er et eksempel på kunnskap som forsvinner, fordi den kunnskapen om slike svake pulsers betydning er borte. Og siden man ikke har noen annen forklaring, så griper man da til angst. Og da kan legen bruke en kode, nemlig F40.2, spesifikke isolerte fobier. Mens pasienten kan sin grunn for å oppsøke helsevesenet, den kodes da som 258-4, eksposisjon for stråling. Pasienten sier han er blitt eksponert og at dette er problemet. Legens diagnose er da F42, nemlig en fobi. Og om F42 så står det videre i ICD-10, at sånne fobier de opptrer i svært bestemte situasjoner som kan fremkalle panikk. Det stemmer jo i forbindelse med folk som har kraftig, eller som blir hardt angrepet av L-overfølsomhet. Graden av funksjonshemning avhenger av hvor lett det er for personene å unngå slike situasjoner. Det er jo selvfølgelig også riktig. Strålingssyke, veneriske sykdommer og i den senere tid AIDS er vanlige typer av slike fobier. Her antydes det altså en slags moteforklaring, men den enorme veksten i trådløs kommunikasjon kunne jo kanskje også være en forklaring å se på. Ok, så har man da L-overfølsomhet og som antas av helsevesenet å skyldes angst. Og hva gjør man så? Jo, man oppsøker helsevesenet, og så får man totalt irrelevant behandling. For hva får man ved Oslo Universitetssykehus sin seksjon for miljø- og arbeidsmedisin, som skal være det fremste stedet i landet for slikt? Jo, der får man et skriv hvor det står, på forhånd før man får time, hvor det står
Vårt fokus er ikke å utrede mulige sammenhenger mellom eksponering for svært svake elektriske og magnetiske felt og pasientens symptomer. Det regnes som avklart at det ikke er noen slik sammenheng. Så derfor, står det videre, vil man få andre tilbud, og det dreier seg om adferdsterapi med gradvis økende eksponering, og at pasienten får øvelse i å holde ut symptomene. Så man skal altså utsettes for gradvis økende eksponering av det som man er engstelig for. Dette er så tragisk at det kunne passet som en sketsj på revyscenen Latter eller til en episode i Etaten. For på denne måten her, så fester forestillingen seg om at disse helsereaksjonene som vi har fått presentert i dag, med kaniner, hamstre, hunder og mennesker, som får livene ødelagt av pulset stråling som knapt er synlige på dosimetret, og folk som får kreft, ME eller andre alvorlige plager, i alle fall ikke kan ha fått det av noe som har med stråling å gjøre, annet enn rent psykisk. Vel, som dere kan se, her er det mange puslebiter og mye arbeid som er lagt ned i å få alle puslebitene til å passe sammen. ICNIRPs retningslinjer, WHOs anbefalinger, lærebøkene, medisinerutdanningen, virkelighetsfornektelsen, ICD-10 og så videre. Og disse puslebitene, de låser seg til hverandre, og de forsterker hverandre. Og dermed bindes det hele sammen i en gordisk knute, og helsevesenet gjør seg selv blind. For de får jo ikke rapporter som gir grunnlag for statistikk, hverken over akutte reaksjoner eller langtidsvirkninger. Og uten statistikk så blir jo hele helseproblemet usynlig. Det eneste helsevesenet ser, det er jo enkeltbrev som unntas fra offentlig innsyn, fordi fordi pasienter skriver om sine personlige plager. Og de kan jo virke med helsevesenets utgangspunkt, som om de kommer fra forrykte personer som klager sin nød. De kommer med underlige anekdoter som kan bortforklaring, som innbilling og slump, eller i beste fall noe som bare angår noen ganske få. Så slik svikter tankesettet hos vårt strålevern. Og da har jeg hentet noen poeng fra kanskje den fremste boka som er skrevet om paradigmeskiftet på norsk, av Per Arne Bjørkun, hvor han definerer det slik at man står overfor et sviktende paradigme når det ikke lenger kan forklare viktige og åpenbare observasjoner. Som for eksempel det Gro Harlem Brundtland fortalte om på TV2 her for noen kvelder siden, om hvordan hun selv kunne merke straks det var en mobiltelefon på møtene hun hadde da hun var direktør for Verdens helseorganisasjon, og har hatt det slik siden. Eller hvordan noen mennesker blir seende sånn ut når de kommer i nærheten av mobilmast, selv om de ikke har sett at det var noen mobilmast der, og reagerer sånn ganske umiddelbart. Eller slike tilfeller som dette med disse folkene her, hvor mannen blir så syk etter at smartmåleren kommer i hus, at de må finne seg et annet sted å bo. Det kostet akkurat det ekteparet her 1 million i tap i forbindelse med kjøp og salg av hus. Eller at disse pulsene som vi ser her, som kommer fra en wifi-ruter, 10 sånne høye, kraftige per sekund, at de kan gjøre noe for noen. For eksempel endre hjernens frekvens om natta, som det er funnet i flere undersøkelser. Det lar seg ikke forstå ut ifra det termiske paradigmet. Det kan ikke være slik. Heller ikke at det plutselig dukket opp folk som klaget over hodepine da man satte i gang 5G-master ute på Telenor på Fornebu. Det som skjer i stedet for er at etaten blokkerer for forståelsen, og etatens miljø, det miljø som sogner til samme oppfatning, blokkerer for forståelsen. For eksempel slik ved å fortelle at nei da, dette er ikke farlig, de får slike stråler jo ikke mer enn andre duppeditter. Det viste seg jo at det var jo også ganske feil, selv om man bare målte på styrke.
I sånne situasjoner så klarer ikke de som står i det gamle paradigmet å bryte ut av sitt tankesett. De svikter i sak etter sak, slik man så i Kvikksaken, i radarsaken og nå i AMS-sakene. De finpusser i stedet for på metodene, forteller om hvordan de hele tiden raffinerer forsøksprotokoller, dosimetrien og hva det nå kan være, mens hele forutsetningene for det de beskriver og for det, det arbeidet de gjør, svikter i forhold til det viktige og åpenbare observasjonen. Så slik er paradigmeskifter. Nye tankesett virker aldri gode nok ut fra det gamle tankesettet, så de avvises. Og endringene de kommer ikke ved at disse gamle miljøene, og disse fagmiljøene eller institusjonene kommer med innrømmelser. Per Arne Bjørkum selv sier som så at paradigmeskifter skjer ikke ved overtalelse, de skjer ved at de gamle dør. Og vinnerne utropes ikke av konkurrentene. Det er ikke de som vinner, det er brukerne som avgjør hvem som vinner. Så utifra en slik beskrivelse så kan man trekke konklusjonen at derfor svikter helsevesenet. Derfor ødelegges livets grunnlag som vi har fått beskrevet av Thomas for eksempel. Derfor så ser vi protestene kloden rundt og juristene som leter etter angrepspunkter for å tilpasse, bruke en jus som aldri var ment på denne typen problemstillinger, men se å få liksom tatt hull på byllen så de kan komme i angrepsposisjon. Og brukerne får da finne løsningene andre steder, så jeg skal avslutte med en foil til de som, ja, om forlatelse, der kom det en til, en liten bit til, og da, det er jo det at det vi ser i dette, det er jo en farlig mix, det er en mix der sterke egeninteresser og sterke ressurser løper sammen med høy kontroll over prosessene og institusjonene, og et sviktende tankesett, og svake motkrefter. Det er selvfølgelig en skummel mix. Til de som trenger kunnskap som virker for mentalterapi mot el-overfølsomhet, hjelper særdeles lite. Bittelite grann for noen, men det er særdeles lite effektivt i forhold til det man vet hjelper, nemlig fjerne kilder, komme seg på avstand fra kilder, skjerme seg, og så videre. Terapier er utviklet, terapier er beskrevet. Her er tre sentrale dokumenter for å finne praktiske tiltak og praktiske diagnostiske metoder. Så da slutter jeg der.